Dere har fått seg sovepose. Er dere klare? Ja. Det er ett publikum her i dag, og det er Jane Løken. Vil Camilla klare dette her? Hun krabber seg gjennom. Oi, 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 hun nærmer seg utgangen. Oi, ja da! Yay! Jeg klarte det. Yay! Jane er inn i ringen. Jane sitter fast.